Ja, men du må jo ha dement på det. Vi kjører jo ikke hjem. Du skal til øyegeierne i morgen. I used to long for
Ja, det er rå. Ja, så gjorde du det en gang til. Det var jo kjempegodt nå. Ja. Skal jeg begynne å lage mat? Ja. Thank you.
Godt. I'll be
Shit. Get off.